Met functionen autofiel kan de sparen mooie tijd. Je kan gebruiken autofiel voor het schrijven in monten, ukedagen, talserie of meer. Voor het lagen in serie met monden schrijf je de eerste maand die cellen. Daarachter klik je op deze cellen. Cellen hebben het zwart kwadraat in iedere hoge jeune. Dit kwadraat heet er autofiel ontdekken. Nu je placeren muurspijkeren op autofiel ontdekken, die muurspijkeren willen het zwart plus zijn. Zo kan je holle wenstre muurknappen neden of draa muurspijkeren neerover. Eller je kan jure de samen til heuren. Excel kan file uit serier af verschillige typen. Ik heb bare monter, men onze klokkeslet, ukedager, ukenummeren, kwartaler en nummerierte teksten. Det også mulig å lage serie med tall. Først skriver jeg det første tallet, og så skriver jeg det andre tallet. Deretter markerer jeg begge celler, og plasserer jeg muspekeren på autofilhåndtaket. Det svarte kvadratet i nedre høyre hjørne i cellen til det siste tallet. Så holder jeg venstre musknappen nede, og drar jeg til jeg kommer til det tallet jeg ønsker. Like etter jeg har brukt autofil, vises en knapp med autofil-alternativer. Knappen kan brukes for å bytte mellom kopiere og å lage en serie. Knappen forsvinner automatisk når en gjør noe annet.